tenk, nå sitter vi her da, siden det er jeg som skal intervjue deg, så er det vel jeg som skal begynne. Og, jeg må begynne med å gratulere meg, en veldig fin bok. Tjukk bok, veldig full av informasjon. Samtidig lett fortalt, lett å lese, ikke tung i det hele tatt. Så jeg, det der personlige, jeg tror det rimelig å starte der, jeg, at du begynner med å, skal vi se, du begynner med å fortelle at du kommer til Caracas som en kvit middelklasse gutt og blir uten videre tatt som anti-chavista. Så det jeg lurte på, hva slags agenda, eller om du hadde en agenda i det hele tatt, da du kom til Caracas og Venezuela for første gang. Ja, grunnen til at jeg dro til Venezuela var egentlig en artikkel i Aftenposten som handlet om avsettelsen av Hugo Chavez 11. april 2002. Da leste jeg at det var folkets protest som hadde felt presidenten. Jeg visste ikke så veldig mye om Chavez, jeg visste bare at han var en omstridt leder i uniform som hadde et litt dårlig forhold til USA. Jeg visste ikke egentlig helt om han var fra høyre eller venstre siden eller hva det var for noe, men han hadde mye støtte fra de fattige og sånt noe. Og så sto det da i Aftenposten, da han var blitt avsatt av militæret, så sto det altså folkets president, folkets protest felte presidenten. Og så var det to sånne faktabokser. Og i de faktaboksene så ble Chavez, som da, såpass hadde jeg fått med meg at han var den valgte presidenten i Venezuela, han ble presentert med overskriften kuppmaker og populist, mens da Venezuelas NHO-leder, som var blitt innsatt av militæret, han fikk titelen diplomatisk problemløser. Og da følte jeg at det her er det kanskje noe som ikke stemmer helt med denne fortellingen er sånn. Så da bestemte jeg meg rett og slett for å dra til Venezuela. Det her var den 12. eller 13. april da, i 2002, mens Chavez fortsatt var holdt fengslet bortført av disse høyre radikale militære. Nå er det jo slik at når jeg ser utover forsamlingen her, så tenker jeg at kanskje mange her som, ja, noen er jo fra Latinamerika, noen har reist til Latinamerika. Mange, både i min generasjon og din generasjon, har vært ryggsekkturister og politiske turister i Latinamerika, men alle har vært veldig nøye med å unngå å dra til Venezuela før du drog. Altså det var et land der ingen ventet seg politiske forandringer som kunne inspirere til noe som helst, i alle fall her i den rike verden, sånn som det har gjort. Så kanskje du kunne begynne med å fortelle litt om, du er jo egentlig altså geograf, samfunnsgeograf, fortelle litt om dette landet som da alle ryggsekkturister hopper over i mange år. Mm. Jeg la jo merke til det, jeg leste din bok, Sudamericana, for mange, mange år siden. Så du var så vidt innom Venezuela, men det var liksom ikke noen som fanget oppmerksomheten din der så veldig mye. Nei, bare for å skyte inn en parentes, altså jeg prøvde å komme videre så fort jeg kunne. Ja. Jeg var noen dager i Caracas, tok i bussen til Maracaibo og Coro den veien, og kom jeg over til det fredelige landet, Colombia, på 70-tallet. Ikke sant? Ja. Så nei, det var jo et kjedelig, politisk så var det kjedeligste landet i Latinamerika, et såkalt stabilt demokrati, hvor det viser seg ettertid at de som bodde der ikke var så veldig fornøyde med dette såkalt demokratiet, men det kom liksom ikke ut. Så mens det var revolusjoner og guerillakriger og sosialistiske og populistiske eksperimenter på gang over stort sett hele kontinentet, på den tida som Kjartan reiste, så skjedde det lite i Venezuela. Men det snudde jo. Venezuela er jo et geografisk, så er det jo, ligger det liksom på nordøstsiden av Sør-Amerika. Det er et land som har mye, det er både karibisk og andinsk på samme tid, for de som ikke forstår helt hva det impliserer. Det er kulturelt, så er det et land som har mange afrikanske slaver, det kommer mange afrikanske slaver dit. Så det har det da, denne afrikanske, europeiske miksen som kjennetegner Karibia. Det gir seg utslag i salsa-musikk og
en helt egen kultur egentlig både musikalsk og adferdsmessig og og kulinarisk til og med så så det veldig karibisk så ligger det i vest så har du Andesfjellene og du har Amazonas i sør så du har en sån blanding av av de områdene som typisk indianske da som Andesfjellene og Amazonas og så har du den europeiske arven og så har du den afrikanske og det en mix som du finner speciellt i Brasil og Colombia og Venezuela og sørlige deler av Sentralamerika. Jeg har et spørsmål som sikkert henger sammen med min profession. Altså, hvis du vil vite noe om latinamerikanske land, så kan du i mange, når det gjelder mange land lese om dem. Det er en veldig rik litteratur. Man skal bare til nabolandet Colombia, for eksempel, for ikke snakke om Argentina, Chile. Men så jeg lurer på, for, altså, bortsett fra å lese boka di, da, hvordan skal den bli, finnes det en måte å bli kjent med Venezuela på? Kan du gå til... Altså det jo kjent for gjennom ja, for skjønnhetskonkurranser, men det noen populære mytologier ellers? Altså baseball som en metafor for samfunnet der, eller finnes det en musikk, finnes det en ikonisk musiker for eksempel som samler opp det venezuelanske på noen måte? Ja, venezuelansk kultur ganske sånn lettbent. Det i hvert fall det inntrykket man får... Først, altså det ikke et folk som setter seg ned og prater og ser ned i bakken og filosoferer og undrer så alt for mye. Det venezuelanerne glad i, rett og slett veldig glad i en fest, og de liker å ta det meste med godt humør. Du nok en kresen, du kresen når du kommer til litteratur, tror jeg, så det ikke sikkert det så veldig mye av skjønnlitteraturen derfra som ville imponert deg tilstrekkelig, men... Men man har folkemusikken, og så har man, og så folk veldig glad i, folk liksom har ikke noe skam eller sperrer mot å plutselig gi seg til å synge et eller annet, eller lese et dikt. Chavez var for eksempel en sånn typisk hobbydikter. Midt inne i en tale så kunne han finne på å synge en sang, eller lese et eller annet dikt om et eller annet, dra fram en gitar, en quattro, en sånn firestrengsgitar som de opererer med der nede, og eller så det baseball. Baseball og fest, det liksom to viktige temaer for venezuelanere. Når de helt til da Chavez entra og rom, ja, mye rom. Og Polar Ice, så for de som har prøvd det den venezuelanske ølen, som av en eller annen grunn har en isbjørn på etiketten. Jeg vet ikke, de vet ikke hva en isbjørn engang, men de har den på ølflaskene sine der nede. Og for en som fotballidiot, så har han jo med glede merket seg at venezuelanske fotballlandslaget aspirerer vel til VM i Brasil. Og det jammen på tide at et karibisk lag gjør det. Men nå jeg med fremme ved hovedpersonen, da tenker jeg ikke på deg, men tenker på bokas hovedperson. Så du har et kapitel som heter Chavez fra kupp til kupp 1992 til 2002. Kunne du ta en rask gjennomgang der? Oj, ja, vet du hva, da foreslår jeg kanskje at vi tar den videoen som har blitt snakket om. Det vi får se nå det øyeblikket hvor Chavez for første gang, ansiktet til Chavez for første gang kommer til syne i venezuelansk politikk. Det hadde vært en ganske lang, dette her beskriver jeg i ganske tidlig i boka. Det hadde Caracas, eller hele Venezuela, våknet opp til rykter om et militærkupp. Det var flere av landets største byer hadde blitt okkupert og tatt over av disse militære opprørerne. Ingen visste helt hva det var. Folk var egentlig ganske entusiastiske til ideen om at det regimen som satt skulle bli styrtet, men man visste ikke helt hva det var. Var dette her en typisk høyre ultrakonservativ militære som tok over, eller hva var det for noe? Og så kommer altså for første gang Chavez til syne, og han får 15 eller 30 sekunder på TV etter at han har overgitt seg da dette kuppforsøket mislyktes. Og det var det som egentlig begynte hele dette politiske jordskjelvet som skulle komme lenge etterpå. Compañeros, lamentablemente, por ahora, los objetivos que nos planteamos no fueron logrados en la ciudad capital. Es decir, nosotros acá en Caracas no logramos controlar el poder. Y yo, ante el país y ante ustedes, asumo
la responsabilidad de este movimiento militar bolivariano. Muchas gracias. Ja, det vi så här var Chávez som var blitt, han var blitt arrestert, men han hade förhandlat, han hade egentligen ockuperat området utanför presidentpalatset I Caracas, men han har alltså förhandlat med regjeringsstyrkene, og en del av den dealen var at han skulle få snakke til mediene mot at han altså fikk de andre avdelingene av dette opprøret I andre venezuelanske byer til å legge ned, til å legge ned våpenet. Og det som skjedde da var jo at han ble kjent, og disse ordene som han sa, por ahora, altså, som betyr for denne gang, det ble et slags, hva skal man si, det ble et slags slagord for alle de som ønsket et regjeringsskifte I dette samfunnet som var I en dyp krise. Dette her skjedde 3 år etter at militæret var blitt kalt ut I gatene for å massakrere. De drepte antagelig opp mot 3000 mennesker, like mange som på den himmelske fredsplass I 1989. Så dette her var også til dels et svar på det. Altså, det var militæret som var gått lei av å spille den tradisjonelle rollen som militæret alltid har spilt I Sør-Amerika, som å gripe inn og styrte enhver regjering som på et eller annet vis har truet privilegiene til overklassen I Latinamerika. Og det jo en av hovedgrunnene til at Latinamerika helt siden koloniseringen og fram til det 21. århundre har vært kontinentet med verdens største levekårsforskjeller. Så han representerte allerede da et brudd med dette her, fordi han gjorde dette kuppforsøket her med helt motsatt politisk fortegn. Like etterpå ble han lagt I jern og ført I fengsel. Der satt han I 2 år, og etterpå så kom han ut og ble valgt med historisk stor margin til president I Venezuela I 1998. Og så kom det som jo har opptatt meg og mange med meg, så kom kuppet I 2002. Mm. Og så kom det som jeg gjerne vil at du sier litt om, det forholdet mellom det som skjer I Venezuela og slik det blir dekket I norsk presse. Mm. Da kan jeg jo igjen, vi skal vise en liten video om det kuppet helt til slutt, så da tar jeg det da. Men forholdet mellom, det siste du spurte meg om, forholdet mellom hva som skjer og hva vi leser på TV, leser I avisa og ser på TV om Venezuela I Norge, det mildt sagt ikke det man kaller et en-til-en forhold, for det en rett og slett en helt fullstendig fordreid versjon, den som kommer. Det var jo egentlig det som, jeg forstod jo ikke hvor ille det var, men det var jo egentlig det som I utgangspunktet trakk meg til Venezuela, var jo den artikkelen I Aftenposten, og siden så har det egentlig bare blitt verre. Hvis det var noen som syntes det var ille å kalle et militærkupp for folkets frigjøring og sånt, så har det blitt enda verre etterpå. Det har litt med at vi har rett og slett ingen journalister her nesten, det nesten ingen korrespondenter lenger, det de som bringer oss nyhetene en liten gruppe korrespondenter fra nyhetsbyråer basert I USA og Vesteuropa, og som lever stort sett, jeg kjenner mange av de lever stort sett i den lille overklasseboblen så I østkanten av Caracas, og det de bringer tilbake til Norge, det en versjon av virkeligheten som ligner på den, og så får de ikke med seg så mye av hva resten av befolkningen gjør. Så et eksempel av nå nylig så hadde Dagbladet en artikkel om at det var dopapirkrise I Venezuela, fordi det hadde manglet dopapir I butikken I 2 uker. Men de skrev ingenting om at FNs matvareorganisasjon samme uka som dette her skjedde, uttalte at Venezuela har så godt som utryddet sult. Og det en ganske... Det ganske illustrerende for hva det vi får vite og hva det vi ikke får vite. Og så det selvfølgelig det at Chávez har vært en kontroversiell president. Han har jo bidratt selv med å være... Han jo en showman på godt og vondt. Det kan vi se kanskje et lite klipp av nå. Det typisk Chávez egentlig. Action! Ay, yo.
pagar. Tengo que pagar. Coño, ¿de quién es esta bicicleta? Dette her typisk Chavez. Det sånn han har operert I all denne tida her. Sånn han for å si det mildt, en veldig, veldig typisk venezolaner og en veldig utypisk president. Veldig kort oppsummert. Og det ikke... Og det ikke alle journalister som har visst å videreformidle det helt riktig. Men samtidig så vil jeg jo si at det ikke så rart at det blir en viss fordreining. Da, hvordan skal en nordmann tolke det der sånn? Ikke sant? Det sånn han har holdt på TV og under sendingene sine gjennom sine 14 år. Og jeg bebreider ikke norske journalister for at de... tror at han har en skrueløs når de ser det der. Men vi har fullstendig gått glipp av den store strategen Chavez og vi har fullstendig gått glipp av alt han har fått til altså på det sosioøkonomiske plan og både nasjonalt altså forbedringen av levekår for Venezuelas fattige og også denne veldig viktige endringsprosessen som har foregått I Latinamerika de siste 10 årene. Det har jo Latinamerika har på mange måter spilt litt samme rolle I filmen som gjennom hvert fall den kalde krigen som det Østeuropa spilte på I sin del av verden, altså mens Latinamerika var helt underlagt USA og lokale oligarkier, så var Østeuropa underlagt kommunistregimet I Kreml. Og det som har skjedd det siste 10 året Måten USA har mistet sitt over 100 år gamle maktmonopol I Latinamerika egentlig litt å sammenligne med et slags Berlinmurens fall I sakte film. Og det inntrykket der får man spesielt hvis man leser Wikileaks sine kabler, altså dokumenter, de dokumentene som USAs ambassadepersonell og etterretningspersonell og militærattachéer og så videre har sendt hjem til Washington fra sine respektive ambassader over hele Latinamerika og egentlig store deler av verden. For det har vært et sammenhengende panikkangrep blant amerikanske diplomater over måten Chavez har rett og slett rundspilt dem diplomatisk. Så vi har fått med oss den showmannen og klovnen Chavez som sier mye rart. Men vi har ikke fått med oss strategen, og I boka så får du hilse på begge to. Nå synes du var veldig mild, veldig diplomatisk når det galt norsk presse. Synes du har en veldig tankevekkende opplysning I boka om at 90%, jeg har ikke tenkt på, 90% av nyhetsproduksjonen I verden amerikansk, altså nordamerikansk. Og her snakker vi om en statsleder som har brutt med viktige sider ved den nordamerikanske dominansen. Og, men likevel så har jeg problemer med å forstå det hatet som Chavez blir stadig, eller altså ble så lenge han levde, rammet av, og også her oppe. Altså, stort sett så støtter jo nordmenn og norsk presse demokratisk valgte statsledere. Finns det noen mer som har større demokratisk legitimitet? Fanns det noen som hadde mer av det enn Hugo Chavez? Så jeg gjentar spørsmålet på en måte. Altså, hva denne forskjellen mellom Chavez som bad left og Lula som good left? Og så en parentes. Dagbladet hevda lenge før valget at det var Capriles som var Lula sin mann. Og Lula demonterte det grundig, men dette dukker aldri opp I våre aviser. Ja, det lenge siden Jens Stoltenberg løp rundt og heia på sandinistgerillian sammen med Dan Børge Akerø heia på sandinistgerillian I Nicaragua. Og et eller annet skjedd, for før var det ganske selvfølgelig for norske sosialdemokrater at man støtter ikke opp om et system og representantene for et system som vi her I Europa begynte å kvitte oss med en eller annen gang på 1700-tallet. Altså, så skjev fordeling av eiendom og jord og rikdom generelt som man har I Latinamerika. Det ingen grunn til at noen til venstre for høyrefløyen I FRP skal støtte seg på, skal videreformidle deres versjon av virkeligheten I Latinamerika. Men av en eller annen grunn så har det altså blitt sånn, og det skal jo mediene ha mye av skylda for. Jeg tror det var John Pilger som sa at
Aldri har noensinne et land blitt løyet så mye om, og en president blitt løyet så mye om, som Chavez og Venezuela. Og det tror jeg kanskje det er noe i. Jeg tror, han sier ikke det fordi han fornøyd med pressedekningen av andre deler av verden som han har dekket, tvert imot. Han generelt ganske bitter på mediene, men han mente altså at det mest groteske fordreiningene og mest konsekvente og massive fordreiningen har vært den som Venezuela sin virkelighet har blitt utsatt for. Når det gjelder Chavez og Lula, så er det interessant. Jeg intervjuet selv lederen for den venezuelanske opposisjonen, denne Capriles, og han fortalte også meg at han var Lulas mann, og like etterpå så jeg Lula på TV si at han sto 100% bak Chavez, at Chavez var ekstremt viktig for hele Latinamerika, og jeg så internasjonale lederen for Lulas sosialdemokratiske arbeiderparti si at det var helt absurd at det ultrakonservative elitehøyre i Venezuela skulle si at de hadde noe ting som helst med dette partiet å gjøre, men av en eller annen grunn så har man fortsatt å late som om opposisjonen i Venezuela, som på mange måter er underlagt landets ultrarike og ultrakonservative elite, er en slags sånn sentrum-venstre-bevegelse. Det stemmer jo veldig dårlig med virkeligheten, for dette her er de samme folkene som gjennomførte dette militærkuppet i 2002 og innførte diktatur da, som var på en så klønete og brutal måte at selv Bush-administrasjonen i ettertid, etter først å ha støttet det, synes det ble for flaut, og i ettertid altså trakk støtten til dette kuppet. Men litt av grunnen til at amerikanerne, spesielt amerikanske medier, da, fikk forholdt seg til Chavez sånn som han gjorde, det kan vi se på et videoklipp til, som vi har liggende klart. George W. Bush. You are a donkey, Mr. Bush. Ayer estuvo el diablo aquí. En este mismo lugar huele a azufre todavía. Denne mannen, altså Hugo Chavez, så jo du på avstand gjennom mange år i Venezuela og på enda lengre avstand herfra i Norge. Men så skjedde det noe. Så skjedde det noe som du kan få lov å fortelle om selv. Men altså, det skjedde noe som gjorde at du kom nærmere og fortell litt om omstendighetene. Ja, det var jo egentlig en veldig stor tilfeldighet. Ideen om at jeg skulle intervjue Chavez kom vel i 2007 en gang. Men jeg var veldig nerv å gi opp, fordi da jeg søkte om dette intervjuet, så fikk jeg en bekreftelse, overraskende nok, når du henvender deg til venezuelanske institusjoner, så får du stort sett ikke svar, med mindre du samler en ganske svær gjeng og bråker og sperrer av en vei utenfor gata eller noe sånt nå. I gamle dager da, så ville du gjerne blitt sprayet ned med tåregass og vannkanoner, mens under Chavez, så hvis du var heldig, så kom presidenten ut og spørte hva er det for noe? Men sånne vanlige kommunikasjonskanaler som jeg vant i Europa, de er ikke alltid de funker så godt der nede. Men jeg fikk et svar da. Og da fikk jeg til svar at jeg sto som nummer 1000 i køen for et intervju. Og foran meg i køen så fant jeg Sean Penn, Hollywood-skuespiller Sean Penn, og Naomi Campbell, fotomodell Naomi Campbell. Og Hollywood-regissør Oliver Stone, som hadde laget noen av disse, blant annet det sykkelklippet der sånn. Så det var ganske hard konkurranse, men jeg hadde litt flaks. På et tidspunkt så var jeg jeg skulle egentlig bare se på et av disse nye universitetene som Chavez har bygd mange av for Venezuelas fattige. De har økt tilbudet på høyere utdanning i Venezuela med 300%. Det er ganske mye. Det var et land hvor det fattige flertallet var nærmest totalt ekskludert fra alt som har med høyere utdanning å gjøre. Og jeg var der egentlig mest for å se og snakke med en lærer, men så var han en utspekulert jævel som plutselig presenterte meg som engelsklærer, engelsk professor for
klassen, så da ble jeg stående der og holde en liten engelsk time da. Og så viste det seg at en av elevene mine var som satt her blant alle disse fattige venezolanerne fra Barrion, så var en av elevene datteren til Hugo Chavez. Og da var jeg så frekk at jeg spurte om ikke det var mulig å få snakke med faren hennes. Men så men jeg fikk jo et ganske vanlig svar da. Send en søknad til denne adressen. Så sendte jeg en søknad, og så var det jo ikke så enkelt, for det gikk jo et år uten at jeg hørte noe etter dette her sånn, og på det året så skjedde det ganske mye. Jeg fikk en avtale hvor jeg skulle bli med til Argentina på et svært regionalt toppmøte, som på en måte ville blitt et slags sånn der regional showdown mellom Bush versus Chavez i denne ganske dramatiske kampen som har foregått om dominansen over Latinamerika, hvor de to ble de soleklare hovedpersonene. Og jeg fikk tilbud om å være med på dette møtet, som ville vært veldig avgjørende. Men så i siste liten, litt før vi skulle dra, så skjedde det et bombeangrep hvor USAs viktigste allierte i regionen, Alvaro Uribe fra Colombia, sendte militæret inn og bomba mål innenfor Ecuador, og hele Sør-Amerika var havnet på randen av det som kunne blitt en blodig regional storkrig, og hvor man også trua med, hvor også denne kolumbianske presidenten trua med å gjennomføre lignende angrep i Venezuela. Så da ramlet jeg ut av agendaen på det møtet, men jeg ble rett og slett, ja. Så, men det ordnet seg til slutt. Det kan dere lese om i boka. Ja, ja, det er veldig godt fortalt i boka. Så er det slik at Chavez's Venezuela var et demokrati, de fleste betydninger av ordet, og demokrati er en feilbarlig styreform. Så jeg må nok si noen ord om feil som ble begått under Chavez, som du også skriver om. Denne såkalte revolusjonen til Chavez var jo ikke en revolusjon i tradisjonell forstand, hvor man oppløste den private eiendomsrett og nasjonaliserte hele økonomien og på en måte velta alle eksisterende statsstrukturer, sånn som det jeg vil tro er den tradisjonelle definisjonen på en revolusjon. Det var ganske langt fra det. Det var en reformprosess, riktig nok en radikal reformprosess, men Chavez arvet også et samfunn hvor nesten all økonomisk makt fortsatt var konsentrert på veldig, veldig få hender, selv om den politiske makten skiftet hender, og hvor det gamle statsapparatet, jeg husker ikke tallet nå, men mellom 1 og 2 millioner byråkrater, som alle sammen hadde fått sine jobber gjennom å ha partiboka i orden, eller å ha personlige og vennskapelige kontakter med de gamle regimene, altså de partiene som satt før Chavez. Og han begynte, stort sett så ble de strukturene værende der. Så korrupsjon for eksempel, korrupsjon forsvant aldri fra Venezuela, det forble et ekstremt korrupt land. Kriminaliteten forble et grusomt fenomen, den økte til og med under Chavez sitt styre, og til tross for disse enorme fremskrittene som FN-statistikken dokumenterer veldig godt, at ble gjort på det sosiale og det økonomiske og det kulturelle plan. Så det er et sånt venstreside dogme som står for fall i møte med den venezuelanske virkeligheten, for sånn at du kan faktisk forbedre økonomiske og sosiale forhold, gi utdanning, tilbud om idrett, kulturtilbud og alt mulig, uten at du med det reduserer kriminaliteten. Og i tillegg så lider jo Venezuela fortsatt av en enorm avhengighet av olje. Det er en økonomi som,
som ikke sunn og som ikke har vært det på nesten 100 år. Så det jo selvfølgelig, man kan diskutere hvorvidt det var Chavez sin skyld. Venezuela gikk inn på den oljeavhengige veien allerede på 20-tallet og var jo lenge verdens største oljeeksportør. Så det var absolutt store svakheter ved dette prosjektet, men konklusjonen som for eksempel denne lederen for FNs Latinamerikakommisjon, som jeg sa til Dagsavisen at jeg godt kunne tenkt meg å stått fast i heisen med, som jeg ble sittende fast i heisen med dagen etter faktisk, etter at jeg gjorde det intervjuet, sa i sitt skrevet veldig bra brev, eller en erklæring da, på vegne av dette FN-organet, etter at Chavez døde, hvor hun sa at alle presidenter som på en eller annen måte har utfordret elitenes privilegier har blitt avsatt av militæret som har vært støttet av den konservative rike eliten. Men dette her skulle jo altså gå annerledes. Så dette her var like etterpå så skjedde jo dette motopprøret som på en måte gjorde Chavez, som ga Chavez den legendestatusen han fikk ved at han var den første valgte venstresidepresidenten, som klarte å komme tilbake og slå ned kuppmakerne etter først å ha blitt avsatt. Ja. Vil du legge til noe, eller skal vi slutte det? Vi kan godt gi oss, ser ut som det ja, er... Da sier jeg takk for samtalen. Ja, tusen takk. Og legge til veldig god bok. Kjøp og les.